Ja, hola amigos. Ja, nå har vi parkert for kvelden. Vi kjørte jo fra Paradis i dag, og nå har vi kommet fram til, ja, Via Robledo, heter byen her. Nær Albacete, det er i Albacete-regionen. Det er et hotell, og det er også en trailerstopp, og vi har da stopp på trailerstoppen med bobilen. Og jeg synes jeg fortjener en øl nå. Men ikke for mye, for vi skal jo kjøre videre i morgen tidlig. Ja, tidlig og tidlig. Det blir vel en, ja faktisk, nesten 13 timer til vi har tenkt å kjøre. Så kanskje jeg kan ta meg en og en halv liter. Det burde vel gå. Skulle nok forbrenne det til det. I dag kan jeg faktisk ikke filme noe, bortsett fra en liten snutt som jeg ikke vil vise her. Jeg kommer kanskje til å bli med i kaffebloggen. Litt sånn, ja, jeg vil ikke si hva det var engang. Jeg vet en greie nok kjøretur. Hobbyen den går seg i klokka, den går ikke så veldig fort. Vet, med en raske bil så hadde vi vært hjemme for lenge siden. Men vi driver og potler sånn rundt en 80-85. Og oppe ved bakken så er det rett så det vi kommer ned i både 50 og 60. Ja, 50 er vel sjeldent da, men 60-65. Vet du, det er jo en god del høyere her enn nede i lavlandet. Vi kommer jo fra kysten da, og akkurat hvor høyt over havet der er, det er jeg faktisk ikke sjekket. Men altså, det er jo bare å google hvis du vil. Som sagt, den heter Via Robledo i Albacete-regionen. Og har postnummer 02600. Og er rett og slett en veldig, veldig bra plass. De har noe så sjeldent som et veldig fungerende gratis internett. De fleste som har gratis internett, de har treige nett som du kan holde på i det uendelige med å prøve å laste opp ting til, og du blir ikke ferige. Men nå, du ser hvor lite jeg har drukket, så har jeg allerede fått laste opp nesten alt. Så jeg hadde sånn backlog på kaffebloggen, nei, dropboxen min. Altså svære kaffebloggfiler var det jeg mente å si. Altså dropboxen min er nesten ferdig komplett nå. Og det med det nettverket som var på campingplassen i Paradis, så hadde det mer vært snakk om 2 dager. Så det er litt forskjell. Skal du bruke nettet i Paradis, så er det 2 plasser du kan gå. Det er på den baren som jeg viser dere, den Olivo. Ellers er det hos tyskeren, den Chiringuito Las Cañas. De 2 har veldig raske nettverk. Ellers er det måtte og gråden, det er omtrent sånn så. Husker du ISDN, hvordan det var? Husker du hva ISDN står for? Det står for Implementation Subscribers Don't Need. Egentlig så står det for $1,000 now. I hvert fall det televerket gjorde. De nekta jo å begynne med ADSL før alle hadde IDSN. Men du vet, ADSL er jo heller ikke særlig fungerende. Prøv å laste opp videoer med ADSL. Ok, du kan jo lese VG og sånt med ADSL, men nei, det er kun fiber eller 4G som teller. 4G er vel gjerne det beste, det, for det er ganske raske greier, og det er jo tilgjengelig overalt. Så det vil jeg bare anbefale. Ja, de hadde lyst til å selge oss noe å spise, men se her hvor vi har vært i dag. Så du skjønner, vi trenger ikke noe å spise. Jeg har enda flere stykker igjen i bilen. Både til kveldsmat i kveld og til frokost i morgen. Det er bare nydelig med Kentucky Fried, men det er mye kalorier også. Nei, jeg tenkte jeg skulle rett og slett
hive meg på en alvorlig slankekur nå, altså det må til. Jeg har aldri sett en overvektig 90-åring noen gang. Og jeg begynner jo å bli gammel nå, så jeg må jo rett og slett ta rev i seil, som de sa før i tid. Sier de det ennå? Ja, kanskje noen forstår hva det betyr. Du vet, gamle uttrykk, de fleste forstår det ikke. Vet du hva en bjørnetjeneste er? Det er ingen stor tjeneste, for å si det sånn. Men de fleste unge tror at en bjørnetjeneste, det er en stor tjeneste. Men det er ikke det. Nei, jeg gidder ikke kommentere det mer, men hvis du ikke vet hva en bjørnetjeneste er, så bør du google det. Jeg hørte jo litt på nettet på veien her til i dag. Hørte på direktesendingen til NRK fra Jensen-saken. Det var interessant nok. Det ser jo vel litt dumt å høre det at de vil ikke sende mer. Nå begynner vittneavhørene i morgen. Og det blir ikke sendt. Det synes jeg er litt dårlig. Hvordan skal vi kunne vite at rettferdighet skjer i den saken når vi ikke får vite noen ting? Jeg synes ikke noe særlig om det, at det skal være hemmelig. Så, nei, det liker jeg ikke. Så hørte vi purk eller skurk, hørte både episode nummer 5 og nummer 6. I nummer 5 der er det en meget spesiell sak fra Finland. Den var veldig interessant å høre på. 6 også var bra. Det som vant i klimakset er at han slutter med å si at det kommer ikke noen mer episoder før dommen faller. Så vi får ikke vite noen ting om det som skjer. Rett og slett det går, jeg vil si, på rettssikkerheten løs. Vi får jo ikke vite noen ting. Vi kan ikke stole på det norske rettsvesenet, det har jo erfaringene vist. Altså, bare hør på VG sin podcast, så blir du nesten sjokkert av å høre hvor dårlig sånn etterforskerne hos politiet jobber, og hvor dårlig rettssystemet vårt fungerer. Den uløst, VG's podcast, den er avslørende. Jeg anbefaler å høre den. Ja, men jeg har jo en gang i tiden blitt uskyldig dømt i en sak jeg absolutt ikke hadde noen ting med. Norge har jo voldsomt mange justismord, og så nei, jeg har ikke mye tiltro til det norske rettssystemet. Ikke til politiet heller. Absolutt ikke i det hele tatt. Tenker seg til at politiet hadde som hovedoppgave å stoppe folk som kjempte for ytringsfrihet, som ville knuse NRK-monopolet. Stilte opp med redningshelikopter og... Nei. Men det kommer da mer om i Kaffe-bloggen. Denne videobloggen her, den minte nesten om en Kaffe-blogg, så kanskje jeg skal laste den opp til begge plasser. Ja, jeg tror det. Det blir en ølblogg i tilfelle. Dere får ha en riktig god kveld. Nå skal jeg rett og slett slappe av etter en lang kjøretur. Så, vi får snakkes. Kanskje i morgen, kanskje ikke. Altså, jeg er ikke betalt for å gjøre noen ting sånn som NRK gjør. Og derfor så synes jeg det er dårlig at de nå ikke vil sende mer. Det er rett og slett dårlig. Men, vi får snakkes. Ha en riktig god kveld.